Det føltes veldig ut som fisk på starten her, da. Og jeg kunne dra den liksom, og så bare, ja. Det er perfekt. Hva? Nå. Har du, eller? Å, jeg har... Å, se på den der! Å, helvete! Å, helvete! Ta oven, oven! Oven denne gangen. Kom igjen, kom igjen. Få den opp, få den opp, få den opp. Det er det jeg gjør. Ja da! Ja da!